I dag så skal vi til Jessheim og så kjøpe inn litt utstyr til matvogna. Bare se litt på priser og ja, ting vi trenger. Vi trenger jo en Weber-grill. Men det har vi allerede kjøpt. Vet du hvor bilen er nå, Liliana? Finn du? Bra! Og så planlegger vi jo å ha en liten TV eller en liten PC stående inne i matvogna med vinduet, sånn at vi kan vise frem menyene våre, så at man får vist frem videopresentasjoner av det vi lager. Disse hodetelefonsolbrillene, de har sinnssykt god lyd. You can even change the music by just pressing this thing. Våres Weber grill. Ja. Til strimle kjøtt. Ja, men da tar vi nå den her da. Lik hvis du liker, abonner om du har lyst.